til å dele ut prisen for årets mannlige scenekomiker. Han er straks klar med sitt første soloshow, og dette er hans TV-debut. Ta godt imot Henrik Fladseth! Ja, ja! Går det bra her? Gi meg en K! Ja, bra! Der er vi, der ligger vi, jævla bra! Der skal vi ligge og mate på og ut hele showet! Og hele kvelden! Og livet ut. I tillegg til å være komiker, så er jeg også foredragsholder. Det er der penga ligger. De gamle grunkene. Så jeg reiser land og strand rundt om dagen med et foredrag som heter «Hvordan slippe unna billettkontroll». Yes. Kjører dere kollektivt? Ja! Lars Berrum, du kjører kollektivt. Yes, spiss øra dine. Dere der hjemme, følg nøye med. Dette kan jeg. Blir du tatt i billettkontroll og ikke har gyldig billett, så er ikke løpet nødvendigvis kjørt. Det finnes noen triks. Det finnes noen måter å slippe unna på. Det eneste det koster deg, er din egen verdighet. Den ryker. Den ryker noe jævlig. Her er verdigheten min! Ta rubbel og bit! Og jeg har noen tips med til dere i dag. Det første tipset, her er nøkkelordet sympati. Få sympati. Få sympati. Få sympati. Den går som følger. Ja, da var det billettkontroll. Får jeg se billetten din? Vær så snill. Ærede kontrollør, vær så snill. Og ikke gjør det verre for meg enn det allerede er. Jeg sitter her, jeg har bæsjet på meg. Vær så snill, og ikke slep meg gjennom midtgangen her med bæsjebuksa på! Ah! Det koster ekstremt med verdigheten her. Men de biter på, de biter på. Hvis ikke det funker, så kaster du fra deg det du har av moral, og så går du for den her. Ikke gjør det her, med mindre du har presset noe jævlig opp i et hjørne. For den er ufin. Den går som følger. Da var det billettkontroll. Får jeg se billetten din? Og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Den er god som gull! Ja, takk. Den er fin! Ja, det er klart man må offre litt. Min personlige favoritt skal jeg ta nå til slutt. Ikke gjør det her hjemme, holdt jeg på å si. Ikke gjør det her med mindre du har litt erfaring. Med mindre du har litt pondus på det greiene jeg snakker om nå. Den går som følger. Da var det billettkontroll. Får jeg se billetten din? At du våger å vise deg her! Etter det du gjorde! Ja, kom deg ut! Ja, kom igjen! Er det bare jeg som reagerer på deg, eller? Er det bare jeg som er en voldtektsmann? Voldtektsmann! Voldtektsmann! Hva gjør du? Vi vil ikke ha sånn som deg! Her! I byen vår! Og de har ofte en del skjeletter i skapet den gjengen her da, så de beiner over! Takk. Ta det tidligere. Takk for det. De nominerte i kategorien Årets mannlige scenekomiker er...